Barentsområdet helt tilbake til 1200-tallet. Og flere av byenes ikke så kjente med drømmefjellet, så varierer det. Det fra 58 til 187 vers eller noe sånt. Veldig mange vers. Og litt an på hvilken versjon man lener seg på. Og det ble jo rediktet også, ikke sant, flere ganger. Og på 1800-tallet så ble det jo trykk. En versjon av drømmefjellet som var på innmari mange vers, med ekstra vers på det her og der, så de er jo helt sikre på dem som har utgangspunktet. Sånn er det jo gjerne en utgangslevering. Og det handler om, kort fortalt, så handler det om at godeste Olav Ostesson, som faller i søvn på julaften, og så åpner han ikke opp for 13 dager etterpå. Og da er det sånn at han mener at han har fått noen visjoner ut fra dette her, ikke sant? Så han har drømt om dødsriket, han har fått noen sånne vyer om hva som kommer til å skje med menneskeheten, og ikke minst så har han da fått oppdraget av Gud om å reise så fort som mulig til da gudstjenesten på 13. dag jul, for å da advare de som er der, ikke sant, det som kommer til å skje. Så det er jo det dette visjonsdiktet handler om. Og det er jo et dikt som er mye sunget, ikke sant? Det er på en måte flere melodier om det man. Men det er et dikt som er mye sunget, mye fremført. Og vi skal ikke ta alle de 157-180 versene. Det skal vi ikke, men vi skal ta et utdrag. Og da er det sånn at man ser jo englene i paradiset, ikke sant? Og han har sett den, han har fått etter dødsriket på hesten sin, og det har vært veldig traumatisk for ham, og så blir det ender opp igjen. Det er jo selvfølgelig at Olav Ostesson sitter på utsida av døra på 13. dag jul og skal fortelle alle om dette her, og advare dem om verdens undergang. Så er det ingen som ikke har hørt det, ikke sant? Alle tror at han har drukket for mye jord, altså alle tror at han har drukket for mye mjød. Og det er jo det her at det kan jo kanskje stemme det også, jeg vet ikke. Men det er jo sånn som det er. Bild med høyre kveld som kom i kjølvannet av den, som vi i dag, som en kuriositet, og vi
En av disse historiene som etter hvert blir til som har laget en middelalderparade, det historien jeg kaller for Nordens Romeo og Julie, Bendik og Romilia. Der Bendik er så forelsket, vanlig fyr, ikke sant, forelsket i kongsdattera. Ligger hos henne på nettene uten at kongen vet det, sånn blir det trøbbel da. Og sånn blir det også veldig lange middelalderparader. Så det er jo sånn at drømmekreder Olav Ostesson, som sovna og ikke våkna før om 30 dager, Bendik og Romilia har også et varierende antall med vers. Det har et varierende antall med forskjellige typer ulike ting som blir begått mot Bendik, da kongen finner ut at han har faktisk begått synd mot kongens datter. Og noen av disse beskrivelsene av hvor mye juling av Bendik fikk er så grafiske og fæle, så de er utelatt rett og slett fra en del av de versjonene som finner i dag som spiller. Men kort og godt så er det egentlig ikke, som så veldig mange av disse folketonene og veldig mange av folkeeventyrene, så har det egentlig ikke noen politiske utspring. Altså det er veldig vanskelig å vite hvordan dette stammer fra. Men vi tror at Bendik og Romilia egentlig stammer fra en balladevise fra Frankrike rundt samme tid. Og så er det noen som har sunget den med seg opp igjennom Europa. Og til slutt så ble den litt fornorska, og så passet den jo veldig godt da, her til lands. Så Bendik og Romilia, det viser seg om det at den ble skrevet ned i 1638. Og det er klart at det var jo mange som syntes at denne var veldig fin, ikke sant? Og så var det de siste tonene der, ble de siste versene ble utelatt, fordi at man ville at ungdommen skulle bli påvirket. Det var veldig viktig. Man skulle ikke bli så forelsket at man skulle gå til det skrittet og gjøre hva
Thank you.
fordi at det var så mange tragedier som hendte i livet hennes. Så det gjenspeilet da veldig det som Dorothe beskrev. Nå tilhører da den litterære sjangeren som handler om religiøse tekster og salmelitteratur. Og det salmene som hun skrev var liksom som heter Dass, det var egen brukssalmer. Man kunne bruke dem hjemme, man kunne bruke dem i brukstjeneste, man kunne bruke dem i menigheten. Og da det sånn at hun skrev jo selvfølgelig, som det var fredet av hennes energi. Syv av barna hennes var jo allerede døde da hun ga med sin første bok i 1678. Og så mistet han en ektemann, og så mistet han en andre ektemann. Og så var det da at hun hadde to barn igjen etter da hun hadde gifta seg på nytt.
viste det seg det at hva kan mammaen til Olav gjøre for å få sønnen sin vekk fra denne litt for pene Kari? Jo, det var jo litt sånn i middelalderen, så var det disse hekseprosessene, ikke sant? Så da sier Olav rett og slett til Olav at jeg lurer på om jeg kanskje skal si ifra at Kari egentlig er en heks. At jeg har sett henne selv ri av gårde med slanger og med andre slemme dyr og insekter som gjør at man fortrollet dem og fått dem i sin makt. Så det bestemte oss av hva for å gjøre, og sier til Olav, sønnen sin, at selv om han synes det er veldig gitt å være gift, så sier han at du må være litt forsiktig, fordi at denne Kai, det er en fæl gave. Kan ikke finne på å fortsette å være gift. Det går ikke. Og har ikke annet en visjering enn frånene og slenger i kjøpet, altså rett og slett under som har bajsen, ikke sant, bare ikke tømmer, og så videre. Så Olav da, han tror jo selvfølgelig på mora sin. Så sånn var det på den tiden, det som mammaen sa, det trodde man. Så når han sier at Kari er en heks, som driver med hekseri og trolldom, og legger folk under sine, ja, han kunne befale hva han ville, ikke sant, fordi at hun var så, innmari flink til å kaste sånne forbannelser på folk. Så trodde jo Olav på det, og han var jo livredd for hekser i middagen. Så Olav, han drar da hjem til kona si, som ikke aner noen ting. Kari er jo snill og vent, ikke sant, og kommer inn. Å, hei, hva har du vært hos mamma? Ja, vært hos mamma. Ja. Og så begynner han å slå opp. Og det ender jo da med at Olav slår hjel Kari. Fordi at du kan ikke ha sånne ord på seg at ja, mamma er gift en heks. Det går faktisk ikke an. Så i middelalderen så var det greit, da kunne man da slå hjel den mamma, og så var det lov å gjøre skilsmisse og tilgivelse hos Gud. Og det som da skjer da, det er jo da at Kari i siste verset av denne visa, så kommer hun fram og står foran himmelporten, og så får hun beskjed fra jomfru Maria om at Kari, du har ikke gjort noe gærent. Det er altså forteller da jomfru Maria henne hele historien, og så sier Kari at de er tidlig Olav, men er klar på tidlig mamma. Som ødela det fine ekteskapet som jeg Olav hadde. Så da skal vi ta et utvalg av den, for som alle disse middelalder balladene, så har den også veldig, veldig mange vers. Og den er også kjent under titelen Hekser. Så skrevet et 1800-tallet i den versjonen som er mest kjent for i dag. Olav satt heime i åpne hår.
var folkets mann, og han holdt seg ned på jorda, bokstavlig talt. Så han var litt sånn at han skrev ned på hånd salmer som alle kunne forstå, og som alle kunne synge med på. Så går det jo også en rykte da, at han var veldig god til å prate for seg. Så det ryktene går om det at det var en gang i stormen i Nordland, som Petter da sto vennene på fergemann. Og så viser det seg faktisk det at denne fergemannen egentlig var jævlen selv. Så i stormen, roende over havet, så lager Petter Dass da en avtale da, med denne jævlen, ikke sant? Om at hvis han får han trygt over, så skal han nevne han i prekenen og så videre. Og så sier jævlen, ja, det var greit, du kan ikke gjøre det. Det er helt døden, hvis du nevner prekenen, og så hvis du gjør det i kirken, så betyr det at jeg kan ta en god del kirken, liksom. Veldig skumle saker. Så Petter Dass, han lovte det, og går inn i kirken og steller seg opp og skal snakke til menigheten, så oppdager han at alt det han har planlagt, ikke sant, alle arkene hans, de er tomme. Helt tomme, på mystisk vis. Men han var så god til å prate for seg, så han fikk med seg menigheten likevel, og det var ingen av dem som sovna, ikke sant, og da sitter jo, det var en sånn folketro den gangen, at den som sovna i kirken, da kom hjelpen på sjela di. Men Petter Dass sørget for at ingen sovna, og sørget også for å ikke nevne hjemmen med navn. Så da brøt han jo egentlig løftet sitt, men det var ingen sjel for en hjemmen å hente der uansett. Ja. Men han skrev herregud til fire mann med ære. Det som skjedde da, det var jo det at man kom fram til alteret og ble smidt i hymenstenker i kirken, så
skulda. Andre ganger så var det en vakker ung fyr som satt nede og spilte fiolin, ikke sant? Musikere og unge jenter, det jo som man vet. Men hvis du kom for nærme da, så ble du dratt under. Og det var jo ikke bare bare. Og så det da en kjent folkene som egentlig mest kjent fra Danmark, som heter Heiemo Onsen. Heiemo en jente som synger så vakkert at nøkken han bare føler at han må ha Heiemo med seg ned i hans rike under vannflata. Så han lurer en sånn roe ferjemann over til der Heiemo synger opp til fest. Han lurer seg inn på festen ved å kle seg ut som en sånn fornem herremann med høy hatt og roser i kinna, ikke sant? Han med på dans og moro på festen, Heiemo synger, og nøkken danser, ikke sant? Og til slutt så blir det veldig intens mellom Heiemo og nøkken, og synes at dette en knakende flott fyr. Og så ber nøkken andre om å gå hjem, og så tar han med seg Heiemo. Så det to ulike endelser også på den folkevisa. Fordi at på den ene endelsen som var mer egnet for barn, og som skulle liksom bare være en moralpreken, ikke sant, for å holde seg unna disse skumle kjerna og sånne ting, så ender det at Heiemo klarer å drepe nøkken. Hun klarer rett og slett å ta en kniv, og så kjører hun den inn i hjertet på nøkken, og da dør nøkken. Så det den andre versjonen, hvor nøkken drar med seg Heiemo etter drapsforsøket ned under vannflata, og så blir hun nøkkens slave i all evighet. Veldig skumle sånn. Det også en sånn vise på sånn 240 vers, sier han. Vi skal da ta på, men vi antar at den har da begynt å komme fram som rundt midten av 1500-tallet. Og så har den da blitt skrevet ned på slutten av 1800-tallet. I Danmark også.
Så da det faktisk en folkesang som vi ikke tenker over. Vi tenker veldig ofte at det her en fin svensk sang, ikke sant? Du synger på midsommar, handler om blomster, og så viser det seg ut i vår hage. Hvis man lytter nøye etter hva som blir ramset, så det faktisk en gammel oppskrift på en sånn type drikk som kunne fremprovosere abort hos de som ikke ønsket å ha bære frem barn. Så det er den oppskriften som kommer. Hi.
man gjør, hvordan folk har gjort det rundt om i verden, da. Egentlig gjennom tidene og gjennom sang og teksten og sånt. Og da kommer vi til å spille ikke så mange